Hæ? Hva i... Hva er det der for noe? Hva i huleste sabeltann er dette? Abraham! Kjenner du deg ikke igjen, Langemann? Kjenner meg igjen? Dette er jo huset ditt! Hva? Huset mitt? Jeg har en merkelig følelse av at jeg har vært her før. Ok. Nå skjønner jeg det! Dette er jo selveste suiten til kaptein Sabeltann! Kompersken! Dette må være Saragossa, skuta til Valdemar. Valdemar? Ja, ja. Det er heksa Williams hus. Langemann, ta fram kartet og les. Hei, kapten. 8 skritt i den retningen der. Benjamin! Ja, så få med deg beina da! Ja, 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 det kan jeg. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Captain! Kom deg vekk, din hjernedøde tulling! Dette er en piratkopi. Se her! Det er jo bare et trebein. Det lukter gull. Abraham er gull verdt for små og store sjørøvere. Vi lever midt i havet. En verden for seg selv. En liten by av skjeve hus bak høye spisse fjell. Vi kom til dette stedet fra alle himmelstrøk. Vulkanen Abra skjuler oss i tåket, is og røk. Ja, hvis jeg kunne seile til verdens beste sted,